Hei og velkommen til en ny Kløsserial video der jeg tester deres dekk. Og i dag så tester vi dekket til Mikkel Haugelidsæter. Og dekket består av ridder, eller prins han heter. Prinsæteren, prins, hoggerider, ildånder, sapp, piler, lakker, barbarer og bomber, eller bombe. Så la oss hoppe inn i kampen. Vi tar lykke til, som jeg pleier å gjøre. Så vi begynner med... Litt usikker hvordan det her... Ok. Tenker at vi venter tid der. Vi setter ut begge to der. Får se hva han da gjør nå. Kanskje vi kan sette ut noe sap? Nei, han har ganske høye kort, tror jeg, han også. Kan vi like godt ta og spåne ganske kjapt med ting og tang her, slik at jeg i hvert fall får litt sjans. Ellers så gir han opp. Tror han ga opp. What? Ok. Han var ikke til stede engang. Ok, forsøk nummer to, om han er her nå. Lykke til. Han her burde være her. Får jeg ha litt følelse at jeg kommer tape nå, på grunn av at vi spiller mot sånne japaner, kineser, som jeg da kaller det. Skal vi se, nå har han veldig mye her, sånn ikke jeg kan defende med, dessverre. Det er ridderen der, kan det gjøre veldig vondt? Nei, gudskjelov for det, gudskjelov for at ikke ridderen gjorde noe vondt på meg. Der kan vi nisser. Level 7, vi bare gjør sånn, ikke jeg orker ikke å ha noe med å gjøre med de nissene. Han har veldig høye ting. La oss se hvor stor damage den gjør. Ok, den går greit. Han har tatt ganske mye mer damage på den her enn det jeg har gjort på min. Tenker at hvis vi loader opp den her ganske kjapt, så kanskje vi får til å sette ut prinsen og... barbarer. Eller kanskje ikke. Kanskje vi skal vente litt med det. La oss ta rundt på den siden der. Og så bare stønner vi de. Puff. Vi får se om de blir tatt ned. Kom igjen nå. Nei. Han tar ned tårnet mitt så vidt. Han er veldig glad i de nissene her, altså. Og sånn ekstremt glad. Altså, jeg har ikke noe sjans til det. Føler at jeg virkelig ikke kan dette dekket her noe så bra. Det kan jeg ikke, men... 4-2. Skal vi se, la oss vente litt mer nå. Bare for å sette ut de to. Så setter vi ut en zap. Dette burde vel gå litt grann bedre. Nei, der kommer ridderen igjen. Han er veldig glad i den, for den der ridderen han holdt meg banne her. Sånne japaner eller kineser, de er ekstreme flinke folk, fordi de... ja, bommer jeg faktisk på seppen der. Nå driver han og rusher inn i spånet mitt. Jeg har ikke noe å ta ut her enn å prøve vilsvindrytter. Han kommer sikkert til å sette ut barbarer. Der kommer barbarerne. De er ekstreme høye. Sånn, zapper vi den. Går vi inn der. Forhåpentligvis får vi gjort noe damage. Kom igjen, gjør noe damage. Vær så snill. Ja da. Vi fikk i hvert fall gjort litt damage på venstre tårn. Klarer vi å få ut der, da. Nå begynner jeg kanskje å ha litt mer sjans. Kjøre zap der. Kom igjen. Veldig bra. Men han kjører også sap. Skal sjekke om vi kan kjøre litt ildånder og den der. Bare for jeg får det de der, så er jeg fornøyd. Ok, vi kjører på rett med ridder. Skal vi se om vi kjører sap på den. Ikke at det er så veldig smart det. Den går ned. Ok. Vi setter barbare der i hvert fall. Sånn at den
blir i hvert fall uavgjort. Det blir uavgjort. Bra spilt. Da var runden over. Jeg tenker å avslutte denne runden her. Hvis du likte denne runden, husk å kommentere nede i kommentarfeltet min nye deck. Jeg vet at folk kommenterer på litt eldre videoer, men får det litt lettere for meg å kommentere dekket deres i den nyeste videoen som blir lagt ut. Og ikke glem å like videoen eller hashtag topopsap jeg sier. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra.